Hjertelig velkommen til tredje runde med Fagprat med Netlife. Vi så heldige å ha med oss noen litt folk på stream i dag. Det derfor liksom måtte være litt eksakte på tidspunktet. Vi skal holde på cirka en time i dag, og så kommer det mulighet for spørsmål og svar etterpå, så bare grubble i vei og spar dem til etterpå. Så skal jeg kaste ut mikrofonen til dere, og dere som på stream, enten dere på Hamar eller hvor dere så kan dere stille de spørsmålene på Vimeo, og så tar vi alt det vi får tid til. Mistet du lyden, Jonas? Nei. Ok, bra. Ja, i dag skal vi snakke om adferdspsykologi og design. Veldig svært. Sikkert veldig mange forskjellige ideer i hodene deres på hva vi kommer til å ha endt om å snakke om etter en time. Men vi har i hvert fall med oss to av de som kan aller mest om området i byen, og i Norge, tør jeg å si. Mona, du har jo jobbet med organisasjonsutvikling og studert organisasjonspsykologi, og jobber nå som tjenestedesigner i NAV. Også jobber her. Irmelin, du jobber her nå, og har doktorgrad i adferdspsykologi fra Universitetet i Oslo. Jobber mye mot norsk helsevesen. Så begge er digitale, og begge er påkoblet av psykologien. Jeg tenkte jeg skulle starte litt sånn plumpt med et eksempel som kanskje veldig mange av oss har opplevd før, i hvert fall har jeg gjort det selv. Hvis du sier at du for eksempel er en mellomleder i en bedrift, og vi har liksom sendt veldig mye interne e-poster i det siste, og folk blir liksom gjerne i huet av reply all, og du ser at inboxen et kaos når du kommer hjem fra ferie. Så jeg som mellomleder har skjønt at det sånn, nå må vi begynne med Slack, for det genialt. Det løser alt. Har jeg funnet ut av på egen hånd? Så da på et allmøte så stiller jeg på, så sier jeg sånn, ja du, nå må vi begynne med Slack alle sammen. Så fra med morgen så bytter vi ut liksom interne e-poster, og så begynner vi med Slack. Hvorfor klarer ikke jeg å engasjere folk til å gjøre den forandringen på det møtet? Tenker dere? Det kan hende du klarer det på noen, for vi forskjellige. Så når vi snakker om dette, så vil det jo alltid være forskjeller. Men jeg tenker at den utfordringen du har der, det kommer litt an på hvordan du snakker om det. Hvis du bestemmer at folk skal gjøre det, så blir man fort kritisk. Så vi har en sånn, i psykologien så er det sånn at vi snakker ofte sånn at vi vekker negative emosjoner hos folk. Kluet er å vekke de positive emosjonene. Og da har du to ting du kan kjøre feil, eller som du kan være bevisst der. Hvis du kommer inn på arevis, som du er, superpositiv, og er sånn, du overseller Slack. Og det er sånn redd, det er løsningen på alt, det kommer til å bli så bra. Da blir folk sånn, det skal vi nå se på. Altså folk går litt i forsvar, og man tenker at så bra kommer det ikke til å bli, og så begynner man å tenke på at det funker jo ganske bra med e-post. Andre måten du kan gjøre det på, og det gjør vi ofte, du skal ha en ny kommunikasjonsstrategi, du skal gjøre noe nytt, og du skal selge det inn som du selger inn Slack. Og så begynner man å snakke om hvor dårlig det funker sånn som vi gjør det i dag. Det kan folk også bli litt trøtt på. Så hvis du snakker for mye ned systemet som vi har i dag, så skaper du også en liksom begrensning hos folk med at de går i forsvar og de får ikke så lyst. Så du må fange folks indre motivasjon og det kreative. Og da må du være litt mer ydmyk. Så kanskje si, la oss prøve det. Altså, jeg har mer på det, men så ut som du ville si noe, så vær så god, Mona. Er det lyd? Ja. Det som også er så interessant da, det er jo det at motstand, det er jo rett og slett energi. Vi har jo, Are, se på deg, vi har en sønn da, han går på elektro, altså, og hvis du kan noen ting om elektronikk, så vet du at det er motstanden som skaper energien. Og innenfor organisasjonspsykologien så er vi veldig opptatt av det at man følger motstanden. Vær nysgjerrig på motstanden, så når du kommer trakkende inn da, så kan jo de si, åh nei, ikke Slack, nei det var interessant. Så liksom, du vet inni deg at det virker lurt, så må man bare være veldig sånn interessant, interessert og nysgjerrig på hva er det motstanden er her. Og veldig ofte så kan motstanden være veldig sånn banal og enkle ting,
Så ofte det var liksom å følge motstanden og være nysgjerrig på det, og inntil et visst nivå der du klarer kanskje å snu det og se om kanskje behovet som ligger bak her, egentlig noe som kan løses med, med slekt da. Så jeg tenker det å la folk få lov til å fortelle om motstanden sin, så de føler seg sett og hørt, og liksom anerkjent for den motstanden de har, og liksom snakke det ut, gjerne masse, lenge. Og så kan man liksom begynne å tenke på noe med endring, for da har du liksom senket skuldrene litt der andre. Og for alle som barn her, det fungerer ganske bra på de også. Ikke så spesielt på deg også, Are. For det, der det litt morsomt da, for du kjører gjerne hardt på med en gang. Det har ikke lov! Mens jeg liksom, jo, vent, sant? Og hvem det som får gjennomslag i det lange løp? Ja. Nei, så det jeg helt enig med kommunikasjonsstrategien, men liksom, følg motstanden, det alltid mitt sånn mantra i det da. Og folk liker ikke å bli fortalt hva man skal gjøre. Så skal du skape indre motivasjon, så må folk få lov til å være med på det. Så i god Netlife-ånd, så ville jeg kanskje begynt med å stille spørsmål om hvordan folk syns det fungerer i dag, og så kan du ha en baktanke med Slack. Men jeg ville kanskje begynt med å identifisere problemet, og la folk gjøre det, og så ta eierskap til hva er løsningen til det beste for alle. Det er litt det du har forsket på, Irmelin. Kan du ikke bare kort forklare hva er forskjellen på indre og ytre motivasjon for oss? Ja. Kort fortalt så er det sånn at ytre motivasjon, det tyr vi ofte til. Det er at du bruker belønning. Du skaper en... Du motiverer på en ytre måte. Det er gevinster, insentiver, og grunnen til at det blir mye brukt, det er at det er raskest og lettest. Fordi at indre motivasjon, det handler om, og det har dere sikkert alle kjent på, det er det der med flow. At du gjør en oppgave fordi at du har lyst, den gir deg glede i seg selv, du er i øyeblikket. Og det er det vi ønsker. Vi ønsker å drives av indre motivasjon. Og det som er positivt med indre motivasjon, det er at det gir langvarig effekt. Så hvis du skal endre noe, hvis folk skal gjøre ting på en ny måte, så trenger vi den indre motivasjonen til folk. Den er grunnlagt i tre ting, veldig kort. Autonomi. Vi vil ikke bli fortalt hva vi skal gjøre. Vi vil velge selv, fra vi er barn, men også når vi er voksne. Fellesskap. At det ikke er din idé, Are. Det er ikke du som kommer og har tenkt det ut, men at folk har eierskap til det. Det er vi som går i samme retning. Og så er det kompetanse. Og det man ofte gjør feil når man kommer og skal be folk om å endre seg, det at du ofte begynner med å motivere, for du er så giret på ideen din. Men hvis folk da sitter og tenker at det høres veldig greit ut det du foreslår med det nye teamsystemet eller med den tjenesten vi lager i Netlife. Men hvis folk tenker at de ikke har kompetansen eller en evne som skal til for å utføre det, så hjelper det å motivere. Så folk må virkelig kjenne, vi må alltid sørge for, eller vi må tenke evner først. Da vil folk være indre motivert, for de tenker at det kan jeg få til. Det er viktig. Og ytre motivasjon er for eksempel, du får bonus hvis du begynner å bruke Slack. Ja. Og da er det mange som sier til meg når jeg snakker om dette, ja, men vi trenger jo lønn og sånn. Selvfølgelig trenger vi det, det ligger i bunn. Men det er ikke det som gjør at du har glede på jobb hver dag. Da er det andre ting, og det er andre ting som skal til for at du velger å ta i bruk noe nytt. Det må komme inn fra. Da funker det best. Du har en del sånne ekte eksempler, vet jeg, Mona. Vi har jo juksa litt og pratet litt sammen først. Fra kunder som liksom ringer og sier sånn, hvordan kan vi få folk til å gjøre litt mer sånn her? Eller hvordan kan vi få folk til å slutte å gjøre sånn her? Jeg har jobbet i flere prosjekt. Akkurat nå så jobber jeg jo i NAV, der vi intet mindre skal få med sykefravær, så da begynner vi å snakke liksom massiv endring på det mest kompliserte. Men har også jobbet i flere prosjekt, blant annet jobber jeg til Statens Vegvesen, for å få flere til å begynne å sykle. Og da er det jo litt inne på det som Irmelin snakker om her også, med hva er motivasjonen for å sykle, og det å forstå hvordan kan vi liksom bygge mer på den indre motivasjonen.
Og i tillegg til indre motivasjon så må du også ha en sykkel, og du må evne å sykle, og du må ha en trigger for å sykle det. Det jo den kjente FOG-modellen, hvis dere Så vi tok ganske mye utgangspunkt i det, altså hvem er det som har det som skal til for oss å sykle. Det som var den største utfordringen, og her kommer liksom det praktiske, sant? Det var jo det at målet, det å få flere i Oslo til å sykle, og det et ganske stort og hårete mål, og hvordan skal vi få til å måle om flere i Oslo sykle med å gjøre en liten detaljert, kan vi si, gjøre et liten innsats. Så det første vi måtte gjøre, det var jo å prøve å kartlegge, skal vi få alle til å sykle mer? Skal vi få de som allerede sykler til å sykle hele året rundt? Eller skal vi begynne å rekruttere helt nye syklere? Og det er veldig forskjellige ting som motiverer de ulike grupperne her da. Ja, det blir jo litt sånn lang historie her. og det som ja, for jeg var jo liksom tenkt, ok, den første hypotesen jeg kom inn til, som var liksom ferdig fordøyd da jeg kom inn, det var det, vi skal lage en app som forteller om veien er brøyta eller ikke vinterstid. Det kommer til å få flere til å sykle i Oslo. Og så tenker jeg, ja, får det flere til å begynne å sykle? Får det folk som overhovedet ikke sykler til å begynne å sykle, for de vet at det blir brøyt nå vinteren? Ja, sant? Eller får det folk som til å sykle lenger utover høsten, til å tenke at ja, men da fortsetter utover vinteren, for at jeg vet at jeg får beskjed om når det blir brøyta? Nei, jeg tror ikke det. Så det som vi gjorde, da, vi kartla litt randet sånne der barrierene for oss å sykle, og det jo ingen bombe, og så været liksom den store forklaringsfaktoren, på at de som sykler om sommeren slutter først når det blir regn. Dette den første gruppa av. Så slutter folk på grunn av at det begynner å bli kaldt, og gjerne både kaldt og vått. Og så kommer du til den gruppa som kanskje slutter på grunn av snø. Men det vi vet, de slutter jo ikke på grunn av snø, for det jo sånne harhauser som egentlig står han av, for å si det sånn. Så når vi snakket med den målgruppa, så vi det at de blir ikke egentlig trigget eller ikke trigget av en app som forteller noen ting om det måka snø eller ikke. Så jeg brukte et halvt år på å få lagt på en måte den hypotesen død, og så tenkte, hva skal vi heller gjøre for å få folk til å begynne å sykle? Og da kom vi inn på et annet perspektiv, det med opplevd sikkerhet opplevd versus faktisk sikkerhet. For når du snakker med folk i Statens vegvesen, så kan de veldig mye om de faktiske forholdene som gjør en sykkelvei sikker. Saken er det at det ikke det samme som den opplevde sikkerheten, hvordan at du føler at det trygt å sykle. For eksempel så er det med opplevelse som mer trygt hvis sykkelveien separert fra hovedveien, og ikke folk suser langs sykkelen din. Saken er det at det jo ikke noe tryggere, fordi at hvis vi har separate sykkelveier, så får du farlige situasjoner der folk hopper inn og ut av sykkelfeltet, hvis dere ser det for dere. Så jeg brant veldig for at vi må begynne å lage ting i sykkelbanen, som gjør at du opplever det ting som mer trygt, mer belysning, du kan lyse i veibanen, vi har ganske mange ulike tiltak som vi kunne ha gjort der. Men Statens vegvesen ønsket at vi skulle gjøre ting som gikk mer på den faktiske sikkerheten. Så da ble det satt i gang et prosjekt som gikk på deteksjon i blindsona. Som også ble nedlagt da. Det var ikke jeg involvert i. Saken er da at hvis du skal få folk til å begynne å sykle, så er det viktigste du kan gjøre er egentlig å få folk til å prøve å sykle. For vi så jo at alle vi intervjuet som syklet, de var jo allerede veldig happy med det. De syntes det var veldig bra, og de ønsket bare at flere skulle prøve. Og da kommer det inn på det neste prinsippet, det her sammenhengen mellom hva du sier, og hva du har prøvd, og hva du gjør. Altså det kan være mange som sier at de har lyst til å sykle, men de begynner ikke å gjøre det før de har prøvd det. Så det siste tiltaket som vi la opp til i det prosjektet der, det var langtidsleie av sykler på Filipstad. Der det en sånn som vi kaller for en sånn mobilitetshub, der vi skal ha sånn langtidsleie av sykler, der du da kan leie en sykkel, og så kan du etterpå få lov til å kjøpe den for en billig penge etterpå, og det da fortrinnsvis elsykler. Og det ganske sånn stort spekter her i målgruppa her, med de som sykler elsykler, og de som sykler litt sånn, jeg ser på deg, Janne Hare, sånn kondomdrettssyklere.
For det er jo også en sånn barriere. Det er sånn at mange tenker, jeg kan ikke sykle, for jeg ikke sprek nok, fordi de som sykler ser så sprek ut. Så et annet tiltak som vi gjorde sammen med Syklistenes Landsforbund, det faktisk at vi må få opp andelen som sykler i vanlig tøy, for at da ser det også tryggere ut å sykle. Så det jo ingen, kan vi si, det jo ingen forskjell, men det ser tryggere ut. Og det går jo litt rande på måten vi tenker kognitivt, for å komme tilbake til psykologien her, at det vi ser, tillegger vi, kan vi si, en attribusjon, på hvordan det mer enn hva det som faktisk så når jeg ser folk som sykler I kondomdrev, så tenker jeg at de spreke, og det antagelig litt farlig å sykle, for de ser ut som noen råtasser versus hvis du ser en sykkelkurv og kan vi si, sånn litt snill hjelm da. Så det bruk innfartsparkering på Tusenfryd, og da tenker vi at ja, men det jo så grusomt kjedelig å sitte I kø I bilen og så viste det seg at det folk synes jo ikke det kjedelig Fordi at de har liksom bosatt seg ut I Ski eller langt ute der, de vet at det tar 40 minutter å komme seg på jobben, og det 40 minutter alenetid I bilen, med radio, ikke unga, ikke mann, og så tenkte jeg. Så det var liksom, jeg tenkte, seriøst, like folk også å sitte I kø? Ja, fordi det var argumentet. De synes det verre å sitte på T-banen, og folk sitter og harker og hoster, og de mister den egen tida da, så jeg har veldig lyst til å så hvordan kan vi nudge de så at det ikke så kult å sitte I kø Nytt prosjekt ja. DAB var kanskje et forsøk ja. DAB var kanskje et forsøk Ja, det var mer til, ja Jeg vil holde litt på de der trikotsyklistene og Ja, sånn som Are, jeg vet at det her gjelder Are også. Are da mannen til Mona, ja, og tidligere nettleifer også, så vet dere det som sitter bak der. Det her skjer jo også I det digitale, ikke sant? Are og jeg, vi henger litt på Strava for eksempel. De av dere som ikke vet hva Strava så det en sosial plattform hvor vi kan dele hvor langt vi løper I går, og hvor langt vi skal sykle, hvor langt vi har syklet I dag. Hvor vi da liksom kan like hva vi driver med, og jeg husker du sendte meg en melding, det Are, med liksom gratulerer med King of the Mountain, som da sånn, jeg har vært den raskeste på et sånn lite strekk, og det har blitt tydelig liksom digitalt for alle som følger meg, og liksom, nå kan de se at på en måte jeg klarte å sykle fortest. Og det skjedde med meg med naboen min også, jeg vokste på Gjøvik, og da så jeg at han løp liksom et strekk liksom fortest av alle. Og da ble jeg helt sånn, wow, shit, han var bra trent liksom, nå må jeg ut og trene. Nå må jeg ut og trene også, for nå har jeg sittet og sett for lenge på TV. De der altså gamification, de der spillifiseringstriksene som en del av de plattformene bruker, med sånne progress, sorry, da blir det veldig med engelsk, med sånne progress bars, altså sånne framdrifts... Hva heter det på norsk da? Framdrifts... ja, indikatorer. På liksom, så nå du snart der, du må bare jobbe litt hardere, eller betale litt mer penger, eller trene litt mer, og så kommer du dit en gang. Og så kommer neste mål, ikke sant? Så får du en bronsjemedalje, og så skulle du egentlig hatt gul. Jeg føler at de der sammenligner seg med andre mekanismene har blitt så veldig mye sterkere I det digitale. Hva tenker dere om det? Man vil jo være lik andre. Det nedfelt I oss av natur. Jeg vet ikke om det det som spiller sterkest inn når du snakker om det der. Jeg tenker, hva triggeren? Hva det som gjør at du oppsøker Strava og at dere blir der? Altså, jeg ikke konkurransemenneske I det hele tatt. For meg så tenker jeg at de har bundet sammen det essensielle med å få folk til også et hvert produkt eller en hvert tjeneste du skaper, den må ha triggeren. Og en av triggerne som du snakker om der, tenker jeg det å, altså følelsesmessig du vil være best, eller du vil være bedre enn Are eller naboen din, sånn at det stimulerer til aktiviteten. Og da har du en, altså det emosjonelt, det indre motivert, det ikke noen som sier til deg at du skal gjøre det, det kommer fordi at du har et ønske om å gjøre det. Da sannsynligheten for at du benytter Strava eller en annen type tjeneste. Facebook kanskje trigger en kjedsomhet eller nysgjerrighet, altså hvis det noe som gjør at du ofte vender tilbake.
det vi vet også, det at det er sånn, hvis det er variabel belønning, det har alt å si. Altså i eksperimenter med rotter og med dyr, så ser man at hvis du har fast frekvens på en belønning, kontra at belønningen kommer randomly, da ser vi at når den ikke er bestemt, så oppsøker du det mer. Og det at du ikke vet hvem som har løpt høyest, eller hvem som er best, det kan helt inn skje noe nytt, det gjør at du oppsøker tjenesten oftere enn hvis det hadde vært et fast mønster. Da hadde du kanskje brutt den vanen. Så det som er det, hvis du kan hvordan vi er skrudd sammen, hva er det som styrer vår motivasjon, som går på indre triggere, hvordan danner en vane, da har du sterke virkemidler til å få det til. Her så er det positivt. Dere trener mer, bortsett fra de unge mennene som får hjerteinfarkt fordi at du kjører så hardt på for å slå are. Det er jo downside, men du kan tenke at vanen man skaper med at du går ut ofte er positiv. Drawback er jo hvis det brukes, og det gjøres det, på en sånn måte at folk gjør, eller kanskje får en vane som man helst ikke skulle ha. Har du noen kommentarer, Mona? Ja, nei, jeg sitter og tenker på de her vanene du ikke skulle ha, og alt det som er distraksjoner da, med Facebook og alle varsler, og liksom alt det som du skal være på hele tiden, og hva det gjør med oppmerksomheten vår, og evnen til å få til å konsentrere seg over tid da. Så jeg tenker det, liksom, det går liksom begge veier, så en sånn trigger liksom er veldig bra hvis det ja, får deg ut av sofaen og til å trene, men så er det også dette her med den der hele tiden sånn attention span som hopper hit og dit da, som er liksom dette her den her hele tiden den forventningen at noe spennende kanskje skal skje, altså vi tåler mye dårligere og kjeder oss, så det var liksom det jeg ble sånn trigget det du sa akkurat nå da, som den der gamificationen gjør oss også at vi blir litt sånn litt mer utålmodig da. Hele tiden så skal det skje noen ting. Nei, nå ble det trist her. Ja, jo, men det er jo altså, dere besitter jo på en måte sterke verktøy. Altså, hvis du trykker på de riktige knappene, så kan du få folk til å gjøre en del ting digitalt også på en måte. Det er veldig mye unge mennesker som bruker tusenvis av kroner på de der free-to-play-spillene som på en måte lokker deg inn med gratis, og så kan du kjøpe deg den dressen og den drakta og det fotballkortet og gjøre laget ditt litt bedre, og så plutselig har du brukt 1500 spenn på et spill som i gamle dager kostet 300 kroner. Ja, for det er jo så skummelt at du kan gjøre det så raskt. Altså, ja. Det går jo kjemperaskt, og så har du brukt, eller sånn barn da, for eksempel bruker 10 000 kroner på spill, som vi hadde etter sekvensen. Ja. Nei, men det var bare for å ta det, det var liksom veldig sånn skummelt da, for du hadde lagt inn en sånn familiekort, og så hadde når sønnen min trodde at spillet hadde glitchet, som de sier da, sant? Sånn et eller annet sånn spilt, wow, her nå kan jeg jo kjøpe helt vilt, og han klarte å bruke 10 000 kroner om en kveld. Og heldigvis så fikk vi tilbake de pengene, og, for det var, men så, ja, det bare viser hvor det kan gå gærlig da, så utrolig fort. Men så tenker jeg også at det her virkemidlene også kan brukes litt fort opp. Det er en ting som jeg kjenner på, det er sikkert flere her også, her med sånn ett hotellrom igjen, som skaper sånn sense of urgency, som på hotell.com da, og andre. Og jeg tenker at liksom det er så, fleste tror jeg skjønner liksom mekanismen her, og jeg tenker at det blir veldig sånn kortvarig, hvor lang tid kan holde på med sånne ting også. Det var jo en påskeferie vi skulle av gårde her, og det var liksom sånn, det var to rom på hotels.com, og vi kjørte oppover til Åre, og vi var veldig, veldig spent på det hyggelige, hyggelige hotellet der, som vi hadde kjøpt de to siste rommene, eller ja, det var de to siste rommene vi hadde kjøpt. Og vi kommer dit, og det er sånn spøkelsesby. Det er jo ikke en person som bor der. Og så sånn ondskapens hotell, og vi bare tenker, hva er det her for noen ting? Vi fikk det veldig hyggelig, og det kom en finsk familie etter hvert, men da bare tenker jeg skal ikke drippe å bruke sånne, fordi det er veldig mange som spør, jeg har jo jobbet veldig lang tid med digital utvikling. Jeg startet med sånn design av kontrollrom og har fortsatt med nettsider. Og jeg tror liksom i alle de år så har folk kommet til meg og liksom, hvordan skal vi designe det? Så vi får folk til å gjøre akkurat som vi vil.
Og så tenker jeg at ja, sånn der kan du jo gjøre da. Lag en sånn der urgency og så folk tror det de to siste rommene. Men det ikke greit å gjøre det med uedle hensikter. Og vi har sånn utrolig sånn stort ansvar på å så tenke gjennom hvordan bruker vi virkemidlene, bruker vi det opp, og det til et godt formål. Og det tenker jeg også når vi nå også kanskje vi kommer alle sammen og skal begynne å lage mer avanserte ting. Vi kan bruke veldig mye data, og vi vet mer og mer om brukerne våre. Vi kan designe mer og mer sånn skreddersydd og få dem til å gjøre det vi vil, tenkte jeg å si. Det hviler et sånn kjempestort ansvar på oss til å tenke gjennom hvordan bruker vi dataene. Og det lett for å bli litt sånn snever, liksom i sånn, akkurat sånn satt jeg her med Statens vegvesen, og vi hadde jo lyst til å liksom bruke alle mulige data på hvor folk reist, og vi kjente, må vi liksom ta hensyn til det GDPR her, for det, vi har jo så innmari lyst liksom å få til akkurat det her med sykling, men så har det ofte en sånn annen slagside da, som vi liksom, ja, men ja, da fikk du plutselig et sånt overvåkningssamfunn der vi vet hvor folk hele tiden. Så jeg tenker at, ja, hvor var jeg den her? Altså, vi må bare tenke gjennom liksom mekanismene vi bruker, og hva hensikten til det da. Mm. Vi sitter med en veldedig organisasjon og for eksempel og skal lage skjema. Og skjema, tenker folk, liksom, det bare når jeg fyller ut og blir ferdig med det, men det ligger jo veldig mye psykologi i et enkelt skjema også. Sånn, hva for eksempel, hva skal du sette som... nå blir jeg helt engelsk her, default-verdi, altså hva skal du sette som verdi på skjema, altså hva det vanlig å gi i støtte hver måned da? Skal du sette 50-100 kroner, eller skal du sette 500 og 1000 kroner i måneden liksom? Du hadde eksempel, Irmelin, på hvordan et skjema kunne forandre folks svar, altså ut fra hvilken rekkefølge du setter opp input, for eksempel. Ja, tok doktorat, så jobbet jeg mye med det. Det er what's the meaning of the question. Altså, det er utrolig mye som påvirker spørsmålene vi stiller. Det er det første der, det har jo Netlife, det er brukt mange ganger før, men der gjorde jo Netlife en jobb for Kreftforeningen, der man endret default fra 200 til 500, og man fikk en stigning i forhold til hva folk ga, basert på det. Og da det sånn, vi... Mennesker vil ikke skille oss fra mengden. Vi har et iboende, vi kan le av ungdommer som klær seg likt, og da synes vi voksne, haha, og de sier, det var sånn, de sier at de er opptatt av å være seg selv, og så ser man de utenfra, og så er de helt like. Sånn er vi i mennesker. Vi har veldig behov for oss å ikke skille oss for mye fra normen. Så det du setter som default, det er jo en beskjed om at dette er vanlig. Så allerede der så kan jo du prime folk på, ok, hvis det står som default, da er det sikkert lurt, og så hadde du lyst til å være som alle andre. Så det er en ting. Men så er det andre ting når det kommer til selve skjemaet, og det som vi kaller for sånn rammeeffekter. Så det er noe så enkelt som at, for eksempel et spørsmål om, hvis du spør hvor generelt lykkelig, eller hvor fornøyd du er med livet. Hvis du spør det før, du spør hvordan du har det i ekteskap eller i din romantiske relasjon, så vil svaret endre seg signifikant, altså det vil endre seg dramatisk hvis du stiller det motsatt vei. Og det er sånn kunnskap som vi vet, altså hvis du spør folk om det generelle først, så det er lurt fordi vi preges mye mer av et spesifikt spørsmål. Så hvis du svarer at du er veldig lykkelig, gift, så vil det bestemme i større grad hvordan du svarer på neste spørsmål, for vi liker å framstå helhetlig. Altså det er så kognitiv dissonansteori, og det er mange kule eksempler på. Men det er at du vil framstå, altså det må gi mening. Så du kan ikke si at du er kjempelykkelig generelt, og så er du ikke lykkelig i ekteskapet, men motsatt så funker det. Og det vi også er, det er at vi er enkle mennesker, fordi vi liker, altså, vi har så mange valg vi tar i livet, hele tiden, og det krever energi. Sånn at vi må jo ha disse automatiske prosessene for at det skal gå lett for oss i hverdagen, ellers så hadde ikke vi orket å stå opp, for du tar så mange valg, bare før du er på jobb, så har du tatt en vinnlig valg. Og sånn er det da i et spørreskjema,
hvis du har en tekst som for eksempel nevner noe om, hvis det i politikken så er det vanlig, så kan du ha en innledende tekst som primer folk litt på noe de ønsker at du skal svare. Og da ligger det i korttidsminnet vårt, det ligger så tett opp til at du fyller ut, at de kan påvirke hvordan du svarer i spørreskjemaet. Det er veldig mange fascinerende studier som viser hvordan det blir brukt, særlig det blir utviklet i etterkrigstiden, der man ville styre folk i retning av hva man skulle stemme. Så det, kunnskapen om hvordan du setter opp spørsmål i et spørreskjema, og hvordan det påvirker oss, der er det enorme effekter å hente, som du kan bruke for good, eller du kan misbruke det. Så det, bare å kunne litt om de tingene kan gjøre at du får mye mer ut av noe, og, men du kan mislede folk da. Mm. Ja. Mm. Jeg synes jo det var litt sånn interessant det du sa der også med default-verdier og sånn, fordi det som vi også, det er en bok som jeg ofte refererer til som heter The Paradox of Choice. Det kanskje en som har hørt om den, synes jeg sånn, veldig, veldig fin, men den også veldig fin å ha med seg inn i design av systemet, for det den viser gjennom utrolig mange eksempler, det er jo det at folk blir mindre fornøyd med det valget de tar, dess flere valgalternativer de får. Fordi redselen for å ta feil er mye, mye større enn gleden av å ha rett. Så det er jo litt rande sånn der, jeg synes, veldig sånn godt eksempel. Jeg tenkte å si sånn video kan ingen som vet det, men det er sånn, sånn her, for eksempel hvis du smaker på tre sjokolader da, og du skal si hvilken synes du var best av disse tre, så klarer du veldig ganske enkelt å si at kanskje den er best, og du er veldig, sånn, ja, det du er helt sikker på, du er veldig sånn komfortabel, jeg skal si, overbevisende, du vet at, liksom, at det var den beste, mens får du plutselig 30 å velge mellom, så er det mye vanskeligere å vite om du egentlig tok rett da. Men det er også veldig mye sånn forskning fra USA der det viser seg at folk blir ganske ulykkelige da, av å ha for mye valg av sånn, partner og jobb og sted å bo og ene med det andre. Men i forhold til design da, så er jo også dere her dere med å ha default-verdier og kanskje alltid liksom, det er noe ting sånn gyldent med tre da. I tre alternativer så velger man det ofte det i midten. Så dere her med å liksom eliminere antall valg er jo veldig, veldig god brukervennlighet og ja, det at du sparer litt hjerneceller på det, rett og slett. Og språkare. Det er en studie fra en sånn kjent dame i USA som heter Elisabeth Loftus, som har gjort mye sånn studier med vitnepsykologi. Og da er det en studie som viser at hvis politiet spør etterpå, du får se en video, og så sier man «How hard did the car hit the other car?» versus «How hard did it smash the other car?» Og da får du en kjempestor diskrepans mellom svarene der, basert på det ene ordet du sier annerledes, fordi at «smash» høres verre ut enn «hit», og da øker alvorlighetsgraden av det folk mener de så. Så det er i når vi intervjuer folk, når vi snakker, når vi gjør observasjoner, og når vi modererer, altså i alt vi gjør. Språket vårt, og det er ikke så lett å tenke gjennom det, men hvis vi skriver ting, så kan det være lurt å ha en bevissthet hvor mye det påvirker de valgene vi tar da. Det er veldig morsomt. Det ser vi jo alltid brukertester, for eksempel, nede i labben. Vi rekrutterer inn testpersoner, og så kommer de liksom med en sånn modus, sånn jeg skal vise dem at jeg kan navigere internett, og dette kan jeg liksom. Og så navigerer de internett, og så feiler de på veldig mange av de oppgavene vi gir dem. Og så etter å liksom sitte igjen en liten time, og kunden sitter på observasjonsrommet og bare sånn, ja. Og så spør du liksom, ja, hvordan synes du det gikk? Og så bare, ja, nei, det gikk kjempebra, det er en fin nettside det her. Og så har du liksom egentlig feilet på nesten alle oppgavene vi ga dem, sånn. Men at den konteksten, den sosiale kontrakten er liksom at her skal vi skape god stemning og
Og men jeg tenker det så utrolig viktig det du sier der, for at det så sikkert mange her også som bruker testet. Så sitter du gjerne om det kunder eller det kollegaer som sitter sammen, sant? Og så har du kanskje hatt akkurat det som du sier. En som har slitt kjempemasse, og så på slutten sier de, ja, det her gikk jo kjempebra. Ja, den her tjenesten, det sånn som var en gang som en som sa til meg, ja, den her tjenesten kommer jo til å bruke kjempemykje hvis jeg bare får et par-tre timer og lærer meg det på. Og det, men det som farlig, det jo det at den kunden som hørte det, han tenkte at den personen var fornøyd. Sant? Og det jo det som så skummelt, så at jeg tenker alle som sitter her i rommet, hvis dere på en måte de som, dere må ta et litt sånn lynkurs i akkurat den biten her, at folk litt pleasing, at de sier egentlig noe veldig positivt til slutt, fordi at de blir jo betalt for å være der, og så jeg tenker det er så utrolig viktig å liksom alltid gi litt sånn opplæring til folk da. Og ikke minst det her med ordbruk, så tenker jeg liksom, hvilke ord man bruker når man stiller spørsmålet. Man må være så utrolig pinlig nøyaktig, så man aldri liksom legger et sånt løsningsord i spørsmålstillingen. Det er mulig, her sånn basic, men jeg ser bare gang på gang, så er det en sånn type ting som jeg alltid må gå inn og plukke på da. Hvis du sier, kan du finne innloggingen for faktura? Og så da har du allerede sagt ordet faktura, og da blir det akkurat den der primingen som du nevner, Emilien, at da ser du ordet faktura lettere, fordi du har brukt ordet i spørsmålstillingen. Så det er sånn, av og til tenker jeg bare sånn, det aller, aller beste det å ta brukertest og ikke stille et eneste spørsmål. Altså bare gjør det du, ja men altså virkelig, sånn, gjør det du, gjør hva du vil, og så bare vite at det er den aller, aller beste innsikten du kan få, for med en gang du har stilt et spørsmål, så har du begynt å styre folk. Så liksom bare av og tenke sånn, hvor lite kan du si? Sånn. Ja. At vi avslører oss med en gang i spørsmålet til og med. Ja, vi gjør det. Ja, det bedre å bruke think aloud, som jeg tror veldig mange bruker. Altså du ber folk om å tenke høyt og bare si hva de gjør uten å stille spørsmål. Det bruker man veldig mye i forskning. Jeg gjorde det i min studie der. Og da, det som det positive med det er veldig ofte så er vi ikke bevisst de feilene vi gjør. Sånn at når du bare resonerer høyt, så kan det hende at vi som sitter og lytter, hører noe som vi ellers ikke ville fått med oss, for folk vet ikke at de mistolker. Så på en skala fra 0 til 1 var det intervjuet døende pasienter, og så skulle vi spørre dem om symptomer. Og så var det på skala fra 0 til 1, hvor god appetitt har du? Og så sa jeg bare til pasienten, kan du tenke igjennom dette? Kan du fortelle hva du mener? Og så sier pasienten, 0, nei, eller 0, det må bli 0, for jeg har jo ingen appetitt. Men 0 var motsatt, hvis du så på betydningen, så var 0 bra, og 10 var at du ikke hadde appetitt. Men så da er det at ved å tenke høyt, så hørte jeg den misforståelsen. Men ellers, hvis jeg bare hadde fått skjema, for eksempel som sykepleier, så hadde jeg sett 0, og så hadde jeg tenkt pasienten har god appetitt. Og så var det fordi det skulle være 10. Så de misforståelsene som oppstår, de fanger vi, hvis vi bare får folk til å beskrive hva de tenker. Spørsmål trenger vi ikke i den situasjonen. Vi nærmer oss 3 kvarter, så jeg tenkte vi skulle snart åpne fra salen. Jeg bare tenkte, det jo veldig sånn sterke verktøy som vi har liksom vært inne på, at folk har ikke lyst til å, liksom, du har ikke kapasitet til å ta de valgene bevisst alltid, så vi må designe på en måte en del ting. Det gjør jo at det veldig åpent for, holdt på å si, å bli brukt til det onde også. Hva har dere noen sånn moralske ryggrefleks, altså sånn ryggmargsrefleks? Hva hvis liksom Freya ringer og sier sånn, vi vil pushe mer sjokolade til folk, for eksempel? Eller Haribo, eller det er jo ikke alkohol og lov å reklamere for i Norge og sånt, men hva har dere liksom, hva ville dere ikke brukt nudge-innsikten deres til, håper jeg. Har dere noen gang sagt nei? Jeg vet ikke om jeg akkurat svarer, men jeg tenker jo det at vi alltid skal balansere dere her, og det er kanskje også sånn de fleste her tenker, men dere her balansen mellom det
brukerne vil ha, og det som hva skal jeg si, oppdragsgiver eller avsender vil ha, og finne I den der balansegangen da. Så igjen det her med motstand og stryk med hårs, det her å liksom ha finn brukerbehovet, finn det som de vil ha da, gi de det de vil ha, men dytt inn det som vi egentlig ønsker at de skal gjøre. Altså, og jeg synes jo, jeg ser noe litt på deg og svaret, for jeg synes den kjernemodellen veldig sånn fin I forhold til dere, der å finne den der fine balansegangen mellom det som brukerne vil ha og det som forretningsbehovet, og hvordan kan du designe, og jeg egentlig litt rammer inn på nudging her, altså, og designe for det som den ønsket adferden, da, og det å ha den bevisstheten på hva som den ønsket adferden. Så jeg tenker litt, ja, selger sjokolade, skulle man lagt inn en kaloriteller-app I tillegg, jeg vet ikke, altså det, ja, nei. Men det noe jeg har sagt nei til, jeg må tenke på det, har du gjort det? I Netlife så jobber vi for Norwegian, og så kan man tenke bærekraft, og så kan man tenke, det har vi hatt diskusjoner på, og det har vi. Jeg tenker at Netlife et byrå som tør å si nei, og ville gjort det. Der så tenker jeg, der har vi snakket mye om at hvis man har det som kunde, så har du det som ansvar, og hele tiden I hvert fall hjelper den kunden I riktig retning. Så det utrolig viktig, men jeg tror helt klart, jeg har ikke sagt nei, vært I den situasjonen enda, men det en god del eksempler, for eksempel Snapchat og Strike, synes jeg man skulle forby, fordi det meningsløst. Og det, altså det, de ikonene som dukker opp hvis ja, du har altså, holdt I gang. Ja, altså, kjenner du det? Barna mine har gjort det mye, sant? Altså, du skal inn 24 timer, så skal du bare sende strike, altså du skal opprettholde kontakt med flest mulig. Ja. Og hvis du ikke gjør det, streak, så, ja, kanskje streak. Streak, altså liksom holde det gående. Gammel dame! streak, ungdommen, korrigerer. ja, men det sånn det. Hadde jeg vært I den settingen, og man tenkte at hvordan skal vi få barn til å bruke vår tjeneste kontinuerlig, så håper jeg at jeg hadde sagt nei. Fordi at det gir ingen mening. Altså det og det fear of missing out, altså du mister streaken din, Nare, hvis du ikke gjør det, og det gir ikke mening. Så jeg tenker, ja, med en god del, Mike Monterio, Mike Montero, Montero. Ja. Mm. Han sier det at etikk for designere eller I design, for det ikke bare designere, det bransjen vår, det handler om å se produktet I kontekst. Og jeg tenker psykologi handler veldig mye om kontekst. Du kan aldri isolere det vi gjør, de tjenestene vi skaper, fra kontekst. Mm. Og det må vi ha med oss I mye større grad enn vi har, og særlig når det kommer til det etiske. Hva konsekvensene her? For hvem? Hvem brukeren som vi I Netlife ekstremt opptatt av? Altså, vil brukerne av denne tjenesten få det bedre med det vi lager? Eller skaper vi noe som ikke bra for folk? Der må vi I hvert fall spørre. Men så det å prøve og sette det I system og tenke konsekvensene det får. Og det ikke et valg vi har, det noe vi må. Vi har et ansvar, og jeg leste en veldig bra artikkel om ansvaret til designbransjen, eller til oss, at vi kommer ofte litt sent inn I prosesser, at mange valg tatt. Og da det sånn, da har ikke vi ansvaret, for det ikke opp til oss. Men det det. Altså I den kjeden så kan vi alltid på en måte stille spørsmål, og så må vi bare håpe at vi de som gjør det. Og det må vi gjøre mye mer, så jeg veldig tilhenger av og ønsker jeg jobber nå med et foredrag som handler om hva påvirker oss. Og så tenkte jeg, hvem målgruppen her? Men det jeg tenker målgruppen det folk flest. At vi må ut hverandre, og vi må skape bevissthet rundt mekanismene vi nå ser I, som kommer med teknologi, sånn at vi kan ta noen felles verdivalg I forhold til hva som greit og ikke greit. Og der må vi være I forkant. Og der har vi et ansvar til hver gang vi får
bestilling på et produkt eller en tjeneste, så må vi tenke helhet. Vi må tenke mye større enn bare den tjenesten. Og der tenker jeg vi kanskje alle har kunnet jobbet bedre. Da. Mm. Og jeg synes det var så utrolig bra beskrevet der, fordi nå jobber jo jeg i NAV, og der ser jeg jo det at det å ivareta menneskesynet er utrolig viktig, fordi at det er jo lett, altså, NAV er jo på mange måter vår felles forsikring, hvis det skulle skje oss noe her i livet, og det kan skje hvem som helst, så har fått veldig god innsikt i det. Samtidig så har liksom NAV en liksom kultur på å være litt sånn, pass på pengesekken da. De er litt sånn i utgangspunktet litt sånn skeptisk, de tar litt sånn, er det noen som har tenkt noe å svindle eller bli en misbruke systemet? Så man har litt sånn der, ja vi må designe det her nå så at vi sikrer oss at ingen kan svindle. Mens vi som designere, og det da har jeg egentlig 40 andre med oss, med meg, vi jobber veldig med og på en måte, vi må egentlig snu det, vi må ha litt mer tillit til folk og designe for det beste i folk da. Og ivareta det og hele tiden på en måte, ja, hele tiden tenk enkeltpersoner og tenk menneskeverdi da, mer enn at vi tenker at ja, her skal vi sørge for at det er vanskelig å trenge gjennom det her systemet her, og du tror du skal få penger av oss. Altså det er, ja, så vi jobber veldig mye sånn kulturelt, og hvordan jobber hele organisasjonen som sådan da. Så i min jobb så jobber jeg med, for så vidt med adferdspsykologi, men det går veldig fort over også til organisasjonspsykologi, for hvordan er det vi skal levere de her tjenestene våre til syvende og sist. Og helt samme som du, som vi tenker helhetlig, så ja, jeg bare liksom brenner veldig for akkurat det her med menneskesynet oppi det hele, da, og det tenker jeg vi som designere har en ekstra stor rolle å ivareta ja, når vi lager produkter som fort kan ja, løpe av gårde, og teknologien ja, vil sitte, for å si det sånn. Mm. Kult. Jeg tror vi kunne snakket i 3-4 timer sikkert, men jeg tenkte for å få smettet inn publikum, så tenkte jeg å åpne opp for spørsmål. Da prioriterer vi dere i salen først. Er det noen som har noe de vil si? Stille som vinger. Hva skal vi se? Ingen der, helt bakerst. Så langt tør jeg ikke å kaste. Kan noen sende den bakover? Hallo, hallo. Jeg heter Kristoffer, jeg er Gjelmen Kise. Dere snakker om designerens etiske rolle. Dere snakker også om liksom viktigheten av den jobben dere gjør for eksempel for det offentlige. Men når det kommer en kommersiell aktør og banker på døra med flere millioner i sekken, hvordan kan man organisatorisk sørge for at denne etikken som dere forsøker å forvalte blir formidlet oppover? Altså, hvordan kan man som bedrift sikre at man gjør de rette valgene, og at det valget ikke bare ligger hos designeren? Kanskje ta litt sånn selvrefleksjon på hva er slagsiden hvis vi er ensidig kapitalistisk, eller ensidig, hvis det er en slagside på det da. Så da tenker jeg det igjen, så er det du litt mer over i, ja, om det er organisasjonspsykologi eller fasilitering eller hva det er da, men å liksom ha tiltro til at da, hvis du gir rom for refleksjon rundt egen virksomhet, så kan man komme opp med flere mål som kan balansere det. Det blir litt rande som du er sånn i Norwegian, ok, du skal fly, men de har jo også funnet ut at vi har nødt til å gjøre noen ting, det ser litt dårlig ut at vi bare får flere til å fly, vi er nødt til å få dem til å betale sånn flysetteavgift, nei, ja, sånn grønn kvote, ja. Så, og de fleste er jo der nå, at de skjønner at de må balansere litt, da. Men det kan tenkes at, det, at du må jobbe deg litt inn og få lov til å bruke litt lengre tid og ja, trå litt inn i nettverket, for å si det sånn. Ja. Mm. Men jeg tenker, hvis jeg forstod spørsmålet ditt, kanskje litt annerledes, eller? Nei, men i forhold til ansvaret vi har som firma, altså kollektivt, altså hvis det kommer, vi lever jo av å fakturere og tjene penger, og hvis det kommer inn spørsmål, så er det sånn, hvem sitt ansvar er det? Og vi, jeg tenker, i Netlife,
fra ledelsen og hvordan vi tar stilling til det som kommer inn, er det greit eller ikke? Enhver designer, innholdsrådgiver, altså vi er jo, har jo mange hatter, har det ansvaret. Jeg tror det er lurt å begynne med enkeltmenneske, men at det, de diskusjonene må man ha i selskapene også, og bestemme seg for hva er greit og ikke greit, og så... Ja, så det var mer en sånn tillegg til at vi må ha de diskusjonene internt på hva er greit, og når sier vi nei. Ja. Er det noen flere som har noe på hjertet her? Hei, jeg skal prøve å formulere meg. Jeg kommer fra et annet land enn underutviklet land, som i Colombia. Et sted hvor nudging har blitt brukt til å undertrykket samfunn, rett og slett. Vi har brukt nudging til å kanskje lære folk å produsere i stedet for å ha en liten liv, fordi produksjon, kapitalisme er viktig, og det gir utvikling i samfunnet, og mange synes at det er det som er riktig. Mitt spørsmål er at nå er nudging har blitt veldig populær i det offentlige sektor, og det er noen som mener at de har riktig med å hjelpe folk til å gjøre noe, til å havne en vane. Men alt det som folk synes nå er riktig, kommer til å være dårlig i et annet moment, eller for en annen gruppe av mennesker. Så hvem bestemmer hva som er riktig? Er det data? Er det vitenskap? Er det kunnskap? Jeg synes at det er farlig. Jeg synes at det er veldig skummelt at man begynner å reklamere nudging, uansvarlig til og med, når vi ikke vet veldig godt det vi kommer til å håndtere i fremtiden. Spesielt det offentlige, fordi det kan hende at okay, reklame er en måte å bruke atferdspsykologi. De er de beste på det, og de har lykkes veldig. Men når man begynner å blande samfunn, så kan man havne i store problemer. Så hva er det som er, hvem bestemmer hva er det som er riktig, er det mest mitt spørsmål. Det var så utrolig bra spørsmål. Det er sånn som man svarer, man ikke vet hva man svarer, men det var et utrolig bra spørsmål. Og jeg tenker dere der bare viser det så utrolig viktig å tenke helhetlig. I NAV så er det nå, jeg vet ikke, jeg tør ikke å si hvor mange, men der sitter veldig mange sånne produktteam som har hver sine, og det høres jo veldig som produkt, sant? Men det er det det er, sant? Og der er det jo også delbruk av nudging, og så tenker jeg det er litt sånn skummelt, for at du kan liksom få folk til å gjøre noe innenfor med sykepenger, og så er det noe annet på uføretrygd og tredje. Altså, og der tenker jeg det er så utrolig viktig at vi tenker liksom helhetlig. Jeg tror ikke vi har liksom svaret på det, men jeg tenker at det må også løftes et sånt ansvar, så ikke du får en slagside fra et produkt over til noe annet. Da. Og så løfter vi våre ting, hva skal jeg si, du kan jo for eksempel, et produkt kan jo for eksempel være at du skal ha sånn dialogmøte når du er sykemeldt, og så finner man ut en ny måte å gjøre det på, og som gjør det for en slagside på at du kanskje får flere som ikke er sykemeldt mer, men de blir arbeidsledige i stedet for. Og så, altså du kan, så jeg tenker det er, sånn, det er veldig sånn farlig at det kan bare liksom nesten bli litt sånn nye siloer, fordi at man tenker sånne isolerte, nudgingen for bare på det man akkurat blir målt på da. Så det som jeg tenker det er at det viser hvor enda viktigere det er å tenke helhetlig og en sammenheng, og kanskje også at det offentlige må begynne å se ting i sammenheng på tvers også. For eksempel da, frafall på videregående skole for eksempel har jo en kjempestor innvirkning på arbeidsmarkedet og hvor mange arbeidsledige NAV får og ikke og uføretrygda og hele pakka der. Så hvis vi skal gjøre noen ting, sant, ja, så er det kanskje der det starter, så må man passe på at man ikke må liksom redesigne hele verden for å få til noen ting. Og så ja, så det der er liksom akkurat i det området vi er inne i sånn føss i spørsmål. Og sånn sett så er vi i en veldig sånn spennende tid vi jobber i da. Det er egentlig ingen som kan løse hele problemet alene, men vi må jobbe litt sammen, så må vi ta små biter. Men så må vi passe på at ikke de små bitene begynner å vandre og fra hverandre. Så, ja, nei, jeg har veldig bra spørsmål, og jeg tenker vi, det igjen så tror jeg det er tilbake. Vi har nødt til å tenke større og bredere. Alle sammen som lager ting har nødt til å tenke på
utover oss selv og den kunden du jobber for eller den organisasjonen du jobber for og se hvordan henger vi sammen og hvordan kan vi støtte opp hverandre. Så sånn sett synes jeg fint å jobbe I det offentlige for vi, kan vi si, jeg synes I større grad jeg jobber I sammen. Mm. Jeg jobber I Oslo kommune, så mm. Jeg jobber I Oslo kommune, så jeg føler det, og det alle snakker om nudging hele tiden, men hver gang jeg ser og leser om det, tenker jeg, shit, det riktig, liksom, riktig å reklamere det? Kanskje det som riktig å påpeke på færre punktene, sånn som design, produktdesign, det fysiske, vi snakker om ergonomi, ikke sant? Fordi det var en tid at folk døde fordi det var, de had, brukte dårlige instrumenter, det samme burde det være med atferd, jeg vet ikke, men kanskje en annen tilnærming, I stedet for å reklamere og si nudging fantastisk, vi kan gjøre så mye, bare forsiktig, dette farlig, liksom. Jeg vet ikke. Liten kommentar til det, og der tenker jeg kunnskap om, altså når sånne ord brer om seg, så brukes de riktig og av og til ikke riktig. Så hva nudging? Og man omtaler jo det som liberalistisk paternalisme. Det vil si at du dytter I riktig retning. Så hvis jeg driver en skolekantine, så må jeg ta en god del valg for hvilken mat som skal plasseres ut på den disken. Så det må jeg gjøre uansett. Og så kan jeg med de valgene, så kan jeg tenke at hvis frukten står der man betaler, som I kassene på Rema, så sannsynligheten større for at folk forsyner seg med frukt, for den står liksom tilgjengelig, enn hvis sjokoladen står der. Da nudging å gi folk et vennlig dytt I riktig retning av noe vi tror på. Så det heter valgarkitektur, altså vi styrer valgene våre. Men det som viktig med nudging, og det som ligger bak, og de som forvalter det, politikere, og hvis du bruker det innen helse, det som viktig, det å være bevisst hva du gjør, og så ha en diskusjon, fordi det skal ikke være at vi lurer folk. Det forskjellen frukt I riktig høyde, kontra å tvinge folk til å ikke drikke brus. Da, det gjør jo myndighetene også. Men hovedmålet, det felles målet, at vi tenker at befolkningen har godt av å bli litt sunnere. Og valgene tar vi uansett. Så jeg tror at hver gang vi snakker om nudging, så må man, og hvis man bruker det særlig I det offentlige, fordi at der blir øynene våre, kanskje vi blir litt strengere enn I det private, så må vi ha riktig kunnskap, og så må vi kunne etterprøve det. Men det ikke å lure folk. Det skal være helt åpent. Og det som kult I psykologien og med oss mennesker, det at selv om vi vet, altså selv om vi blir fortalt at du nudges, så funker det. Så det ikke å lure, men gjør vi det hvis vi lager intervensjoner som ikke åpen for folk, da det ikke nudging. Så det krever bare kunnskap hos alle som bruker det ordet, og det vi kanskje risikerer med den type ting at det går litt sånn inflasjon I det. Og da skaper det en usikkerhet, men brukes det riktig? Og I folks beste interesse så tenker jeg at de valgene tar du uansett. Og så må vi håpe at de menneskene som tar de valgene gjør det klokt og til vårt beste og ikke motsatt. Det kanskje mitt svar. At det ansvaret hviler fra politikere og ned, men det skal ikke handle om at vi blir lurt. Så det egentlig ikke så... farlig, tenker jeg, så lenge vi har riktig kunnskap. Jeg tror vi rekker ett spørsmål til. Hadde vi noen fra video? Nei, Are, på mikrofonen. farlig, altså, det blir jo bare verre og verre dette her, da. Altså, hvis en drar perspektivene med kunstig intelligens og maskinlæring, og kan bygge inn nudging og gamification og alt mulig algoritmer, og bruke big data til å virke bare sånn som Kina da, sant? Du kan styre befolkningen med gamification, du kan få til akkurat det du vil, det offentlige kan helske, få folk til å være sunne, og det liksom, altså konsekvensene her, altså vi står på en måte ved et veiskille da,
fordi at vi har en planet som holder på å gå til helvete. Så det, det, altså det ansvar vi har svært, da. Så... Ja, det der jeg tenker at jo mer kunnskap vi har om disse tingene, og jo mer vi må ta verdivalg i fellesskap, og kunnskap er jo makt, så jo mer vi kan noe om dette i fellesskap, og i hvert fall de som tar de store avgjørelsene, jo viktig, altså det er veldig presserende da, at vi forvalter den kunnskapen riktig, men det kan alltid misbrukes. Men jo flere som stiller spørsmålstegn ved ting, og som sier at det vil jeg ikke, det klarer du først å gjøre når du identifiserer hva som skjer. Så vi må opplyse hverandre, og jeg tenker sånn i helse, altså det, teknologi er løsning, løsning på hva? Hva er problemet? Og hvis det er få folk, ja, så la oss bruke teknologien, sant, til noe positivt, men ikke la det fjerne verdiene i helsevesenet, og sånn er det innenfor alle bransjer. Men det må man innenfor hver bransje ta ansvar om å gjøre, og det må vi gjøre i fellesskap. Altså det vil ikke noen gjøre for oss. Og det krever at vi stiller spørsmål. Og tør å si nei. Men vi liker å ligne på, eller vi liker å gjøre det som alle andre gjør. Så dermed så gjelder det at noen tar det ansvaret da. Og jeg synes jo sånn, ungdommen og de som kommer, altså bærekraft og det er jo en bevissthet og mange kloke valg som tas også, og spørsmål som stilles i dag som gir håp da. For det gir jo mange muligheter som kan være positive, og så er det alltid en slagside. Mm. Ja, for jeg tenker også det som du sier, det, altså det å bruke data vi har om folk, det er jo liksom åpenbart at det kan jo gjøre tjenestene våre så utrolig mye, mye bedre. Ikke minst bruker vi det mye i NAV, så folk skal slippe å liksom pjåte inn det samme gang etter gang etter gang. Men det igjen, vi må bare vite når er det riktig å bruke det, og når er det ikke riktig å bruke det. Når er det til det beste for folk da. Så er det også det her med masse analyser man kan gjøre da, for å predikere adferd også, men jeg vet ikke om vi skal begynne å åpne den boksen nå, men ja. Så jeg bare hørte på nyheterne i morgen, så var det noen som snakket om det at lærere bruker så lang tid på å registrere fravær, og da var det liksom noen hadde kommet på den gode ideen at man kunne jo innføre ansiktsgjenkjenning på skolen, og da begynner det å gå kaldt nedover ryggen på meg, så det er liksom sånn, ja, det er effektivisering, men er det dit vi vil? Så, Vi må passe på hverandre. Da lar vi det være siste ord. Tusen takk for at dere kom, til alle dere som sitter og ser på stream og ikke fikk komme denne gangen. Beklager. Irmelin skal i hvert fall holde noen foredrag fremover, så hun blir å se mye mer hvis dere vil ha med dere hun. Jeg skal snakke på Yggdrasil. Mona Halland skal snakke på Yggdrasil. Dra gjerne til Sandefjord, få med dere det. Vi prøver å ha faglig frokost cirka en gang i måneden. Følg med på Meetup eller Facebook eller hvor dere liker å være, så skal vi passe på å informere dere om det. Hva sa du nå? Ja, fagprat var det jeg sa. Ja, vi sa frokost, ja. Ja. Fort å blande. Vi skal ha fagfrokost neste uke, da. Ja, dette her er fagprat. Det har vi en gang i måneden. Så Emilien Berg, Mona Halland, jeg heter Are Sandvik, jeg er også rådgiver her i Netlife. Hjertelig velkommen tilbake neste gang, og takk for oss.